på sådan en forsker oppe først. Det er fandme. Jeg heter Monica Favnebø Solberg. Jeg er 28 år, og jeg er utdannet biolog ved Universitetet i Bergen. Det vil si at jeg har en 3-årig bachelor og en 2-årig master i biologi. Ja, det er bare å stikke hovet nedi, for de er jo overalt her. Er det 4 stykker? Ja, jeg har 4 her, jeg også. Nå jobber jeg ved Havforskningsinstituttet i Bergen, hvor jeg jobber på et prosjekt som kartlegger arvelige forskjeller på oppdrettslaks og villaks. Da har vi laksen gående her ute i karene, og når den er kjønnsmoden, så stryker vi den. Det vil si at vi henter ut egg fra hunnlaksen og melke fra hannlaksen. Her har du mer fisk. Her var en god del. Og arbeidet med dette vil gå inn i min doktorgrad ved Universitetet i Bergen. Her kommer fisken. Hvert år så rømmer det store mengder oppdrettslaks fra norske merder. Og vi vet at de klarer å gyte og dermed få krysset inn sine gener i den ville populasjonen. Derfor er det viktig å få kartlagt forskjeller mellom oppdrettslaks og villaks. Og det vi da gjør er det at vi har samlet, tatt en liten bit av halefinnen, og så skal jeg rense ut DNA. Og dette gjør jeg da med hvert eneste individ. Så noen ganger har du gjerne 3 000 til 4 000 prøver som skal kjøres gjennom laben. Jeg vil ha nøyaktig antall, så at vi teller alt da. Så det kan jo eventuelt være et alternativ å samle gjerne i disse bakkene. Så sånn, hvis du teller ut at du vet hvor mye du har i hver enkelt, så slipper vi å telle de om igjen etterpå. Jeg vil si at noe av det beste med å jobbe som stipendiat er at det er veldig varierte arbeidsoppgaver. Det er mye praktisk arbeid, så kreves det jo mye oppfølging når forsøkene går. Da skal vi ta og riste disse prøvene veldig godt. Det skal jeg gjøre ved bruk av denne maskinen her. I etterkant så er det DNA-analysearbeid. Og når det er ferdig, så kan man begynne å analysere resultatene og se på de. Jeg tror at mye av grunnen til at jeg har valgt å bli biolog, er at jeg har vært heldig med gode lærere. Både naturfagslærere og biologilærere har vært engasjerende. Og når jeg skulle velge studieretning, så sto jeg mellom biologi eller media, og jeg er veldig glad i å skrive. Så ble anbefalt at biologi kunne være en god måte å kombinere begge deler. Og det er det, for skriving er en stor del av arbeidsdagen din hvis du er forsker. Jeg er nysgjerrig, og da er jo det en veldig fin mulighet til å kunne få lov til å drive med forskning, hvor man rett og slett starter med et utgangspunkt, sitter seg i en problemstilling, og så forsker man seg frem til svaret. Det er jo helt supert for oss som er nysgjerrige av natur.